Ta utgangspunkt i omtrent midten på den finnen her. Ja, det blir bare gjennom rundt. Ja. Sant? Sånn at du bare skjærer bakover på oppsiden av beinet der som ikke er med. Og da på akkurat da kan jeg stikke kniven gjennom på oppsiden av beinet. Altså, treffer omtrent midt på den finnen. Da bare skjærer jeg gjennom. Her bak. Snurrer fisken, så går inn midt på den finnen, overkant. Så fører den på oppsiden. Der som jeg kom til gjennom. Skjærer bak, snurrer den. Der går du inn på baksiden, så klipper du beina på en måte når du ser... Nei, jeg bare følger den der langs med. Langs med beina til seg. Da er uggene godt å ha, for da er det gøy å holde i. Ja. Når jeg kom til igjen her, så treffer jeg sikkert den åpningen der omtrent seg lagt den. Så da er det bedre. Det er langspill, så. Skjærer vi av disse finnene. Og det virker. Da vi stikker innom uggen. Skjærer opp, og så skjærer vi bare på skråen her, sånn. Det virker. Uggen er den fremste finnen til fisken går ut til? Ja, på siden. Så skal jeg gjerne ta vekk denne først. Bukfinnen vår. Skapkniv. Og inn under de beina der. En sløvkniv igjen. Hvis du har halen, så har du tatt i den i stedet for å bruke gaffelen, sant? Ja. Jeg har ingenting å få tak i her. Kjenner vi bak hvor langt disse beina går, her bak til. Skjærer på den siden først, tenker jeg. Jeg fører på oppsiden, så kjenner jeg liksom beina. Tar et tynt snitt på. Vekk. Det er en filet. Så det er samme prosedyre med denne saken. Neste fileten. Tar finnen der, legger den sånn, sånn at det kommer inn rett bakom finnen. Kniven. Så skjærer jeg på skråen her, sånn, for her går et bein her også. Da får vi vekk der også. Så har jeg fått med vekk alle uggebeina. Og da blir det samme her og skarpkniv. Jeg må løfte litt på den siden hvis det er lettere.
Feilkniv. Da skjer du gjennom skinnet. Da får vi ta skrapekniven igjen også. Tok akkurat den skinnslufsen der. Så det var et godt eksempel på hvorfor du skal bruke en litt sløv kniv på akkurat ta vekk skinnet. Så snur den, kjenner på beinstripa her. Ser jeg fast på oppsiden. Så skjærer vi en halv centimeter bredde. Så er det vekk. Da fikk du ferdig filet. Fiks ferdig filet.